hjem i mørket. «Jeg vil sitte innenfor genseren din», sa knerten. «Nei, det kan du ikke nå», sa lillebror. «For du er blitt oljet, vet du. Og du er ikke helt tørr ennå.» «Det var sørgelig», sa knerten. «Jeg ville ikke vært noe redd hvis jeg bare satt innenfor genseren.» «Vi ser bare på stien hele tiden», sa lillebror. «Så blir vi ikke redde for noen ting.» Det var vanskelig nok det, for det var så mørkt at stien nesten ikke var til å få øye på. Men da de hadde vært ute en stund, hadde øynene vennet seg til mørket, og så kunne de se bedre. «Går det ikke fint?» sa lillebror. «Hysj», sa knerten. «Jeg hørte noe. Jeg syns jeg hørte noe i hvert fall.» «Du skal ikke høre noe», sa lillebror. «Du skal bare se på stien», har jeg sagt. «Det er noen som går inn i skogen der inne», hvisket knerten. «Det er nok bare trærne som blåser det», sa lillebror. Han forsøkte å gjøre stemmen sin så rolig som mulig, så ikke knerten skulle bli enda reddere. «Tenk om det er det trollet du lekte med», sa knerten. «Og så er det ikke sånn lite likevel, men ordentlig svært.» «Tenk om du kunne tie stille litt», sa lillebror. «Det kan være en bjørn som er ute og tusler og braker også», sa knerten. «Nei da, bjørner liker seg ikke når det blåser og er mørkt», sa lillebror. «Vi kan gjemme oss bak det store treet der», sa knerten. «Hvis det er trollet likevel, mener jeg.» «Nå må du være helt stille, knerten», sa lillebror. «Så skal jeg høre etter selv litt grann.» Han sto helt stille og holdt knerten godt ut fra seg og lyttet. Han hørte noe. Og det var ikke trærne som blåste. Det var noen som var ute og gikk. Det kom mot ham på stien. Der så han et lys høyt oppe og så noe mørkt som kom imot ham. «I all verden, det var en hest», syntes han. «Det var nesten helt sikkert en hest.» «Ja, men gikk det hester ute og ruslet på stien og sånn om kvelden da?» Lillebror pilte ned fra stien og gjemte seg nedenfor. Han lå musestille. «Jo da, det var en hest.» Han hørte at den prustet og gjespet akkurat som hester gjør. Den hadde noe lys over hodet på seg. Og da så lillebror at det satt noen på hesten. Det var en mann, og foran mannen satt en liten pike med langt lyst hår. Og den piken hadde en lykt. Hun så nok akkurat slik ut som en prinsesse der hun satt på hesten. Lillebror hadde nesten lyst til å snakke med henne, men han torde ikke. Han kunne jo gjerne skremme hesten, og han kunne skremme henne også. Så koselig og lyst som det ble alle steder av den vesle lykten hennes. Og etterpå, da de var kommet langt forbi ham, ble det så fryktelig mørkt og trist igjen, og enda mørkere enn det hadde vært før de kom. Han fikk se og komme seg opp på stien igjen. Han måtte krabbe på alle fire og ta seg for med hendene. Der var stien, ja. Og først da han var kommet så langt, merket han at han ikke hadde knerten i hånden mer. Han hadde helt sikkert mistet ham da han møtte hesten og for ned fra stien. «Knerten, hvor er du?» sa lillebror. Men knerten, som var så flink til å snakke ellers, sa ingenting da. «Knerten!» hvisket lillebror. «Du må si noe så jeg kan finne deg igjen!» Men ikke en lyd hørte han.
Lillebror forsøkte å ta seg for på bakken nedenfor stien og kjenne etter om knerten kunne ligge der. Han fikk nok tak i både røtter og kvister, men det var ikke knerten. Det kjente han tydelig. Hva skulle han gjøre? Det ble mørkere og mørkere. Bare han hadde hatt en lykt. Han skulle ønske seg lommelykt. Det var i hvert fall helt sikkert. Han lette en god stund til, men til slutt ga han opp. Han fikk heller løpe hjem. Nå var det jo enda mørkere, og det blåste like mye. Men nå var han ikke noe redd mer, bare lei seg. Han tenkte på knerten som lå alene igjen ute i mørket. Knerten som var oljet og allting. En gang lillebror stanset, syntes han så tydelig at han hørte noen som ropte. Det var en lys stemme først. «Lillebror», sa det. Det var nok mors stemme, det. Og så var det en mørk stemme. «Lillebror!» Det var fars. Og så hørte han en stemme som var litt dyp og litt lys. «Lillebror!» Det var storebror Philip. Da var han kommet hjem fra kino, da. «Å, det har enda godt», tenkte lillebror, og løp litt fortere. Han hadde ikke lyst til å svare ennå, for stemmen hans var sikkert så tynn og rar her ute i mørket. Nå kunne han se lyset fra huset, og da de andre ropte på ham en gang til, svarte han, «Ja, nå kommer jeg!» Stemmene hadde vært så snille og litt redde da de ropte på ham. Men nå, da han hadde svart, var det akkurat som de bare ble sintere. «Lillebror», sa far, «hvor har du vært?» «Lillebror, du skremte vettet av oss», sa mor. «Hva er det for noe tull du har funnet på nå da?» sa Philip. «Helt mørkt ute da, vet du, og så er du borte.» Lillebror sa ikke noe han, før han var kommet inn. «Nå, hvor har du vært?» sa mor. «Knerten er borte», sa lillebror. «Å nei, takk», sa mor. «Nå skal vi ikke ha noe av at du skylder på knerten. Knerten kan hverken løpe eller finne på noe. Vær så snill og forklar oss ordentlig hvor du har vært hen.» «Hvor jeg har vært?» sa lillebror. «Å ja, hvor jeg har vært først, før jeg mistet knerten. Jeg har vært hos den andre kameraten min.» «Å ja», sa far. «Er du blitt kjent med en gutt her likevel? Jeg trodde ikke det bodde noen her i nærheten, jeg.» «Han er en gammel gutt», sa lillebror. «Det er snekkeren, vet du, Philip.» «Hvordan kan du finne på å gå dit alene på mørke kvelden, da?» sa mor. «Jeg gikk ikke dit om kvelden», sa lillebror. «Jeg gikk dit da dere skulle hvile middag. Knerten og jeg gikk dit, og så ble knerten oljet, og så skulle vi hjem igjen, og da møtte vi en hest, og oppe på den hesten satt det en mann og en prinsesse. Og da gjemte vi oss litt, for vi ble så redde for at det kunne være et troll, og da de var gått forbi, så var knerten borte. Og jeg ønsker meg lommelykt, for det var så mørkt. Og nå ligger han ute helt alene, og det blåser fælt.» Sa far. «Nå sier jeg deg en gang for alle, lillebror. Du får ikke lov til å fly alene ute etter at det har blitt mørkt. Vi var redde for at du var på bilveien og allting.» «Jeg vet jeg ikke skal gå på bilveier når det er mørkt», sa lillebror. «Men du har aldri sagt at jeg ikke skal gå på stier.» «Nei, det sier vi ikke heller det», sa mor. «Men når det er mørkt, får du holde deg rundt huset her, og dermed basta. Ta med deg maten din og kom deg i seng.» Lillebror tok med seg maten, og mor hjalp ham å kle av seg. Men hun gjorde det sånn sint og fort, så det var ikke noe koselig. Ikke leste hun eventyr for ham heller. Nei. Lillebror satt i sengen
og spiste. Han tenkte på knerten, og tårene dryppet ned på smørbrødet og dusjet ned i melkeglasset. Ingen var noe glad i han. Den eneste som var det, lå alene ute i mørket. Men lillebror skulle nok finne ham. Han skulle lete hver dag. Der kom storebror Philip opp på værelset. Han skulle legge sammen skolesakene til neste dag. Nå skottet han bort på lillebror, og så sa han: «Ikke vær lei deg, du småen. Vi skal nok finne ham igjen. Vet du hva vi kan gjøre, lillebror? Vi kan stå opp enda tidligere enn vi pleier i morgen, og ta en liten tur og lete etter knerten før vi reiser med bussen.» Lillebror så på ham. «Du er snill», sa han. «Du og også knerten, dere er snille.» «Ikke tøys», sa storebror Philip. «Nå skal vi se.» Philip hadde vekkeklokka han, som var bare hans. Nå trakk han den opp og satte vekkeviseren på 6. «Du får legge deg til å sove med en gang, lillebror, så du greier å våkne i morgen tidlig.» «Jeg greier nok ikke å sove», sa lillebror. Han tok den siste biten av gulroten, og Philip tok fra ham det tomme melkeglasset og den tomme asjetten. «Å jo da», sa Philip. «Bare sov du mens jeg pakker sammen.» Og enda lillebror var så lei seg for knerten, så var det liksom, litt koselig å ligge her når storebror Philip gikk rundt sånn og ruslet. Og dermed sovnet lillebror. Nede satt mor og far og snakket sammen. «Jeg tror du får holde opp å lese så mye eventyr for lillebror», sa far. «Jeg liker det ikke når han begynner å se prinsesser som kommer ridende på hester og sånt.» Far sto der og fiklet med en lommelykt og undersøkte om den kunne lyse. «Skal du ut nå?» sa mor forbauset. «Ja, jeg har lyst på en liten tur», sa far. Han mumlet noe mer og forsvant ut. Mor ryddet av bordet og gjorde i stand butikkforkleet sitt. Og da hun var ferdig med det, kom far inn igjen. «Fant du ham?» sa mor. «Hvem?» sa far. «Knerten vel?» sa mor. «Nei», sa far. «Jeg så ikke noe til ham, men...» Far var så rar i fjeset at mor riktig måtte se på ham. «Så du noe annet, kanskje?» sa hun. «Ja», sa far. «Jeg gikk bortover den stien lillebror hadde gått, og vet du hva jeg så der?» «Nei», sa mor. «Jeg så spor etter hest», sa far.